Digger du vann, Elane? Jeg digger vann, legger det fram. Vanvittig vann renner ned halsen daglig. Ikke farlig, drikker alt for lite vann. Burde tørke ut snart fordi jeg rapper hele dagen. Og denne flaska treffer tanna, rapper Biggie, yo. Ut av mitt hjemme studio, løper gater hele natta. Folka her er fuckings redd for oss. Så samler klikken og går fram. Vi toucher dem en halv liter vann. Blir stor og sterk som San Frank. Lærer jeg med ammunition fra Horten by. For alle kidsa samles rundt og dårlig typ. Alle så på dritt i syd. Ja, vi legger tiden i ting for å gi til små kids. Holder dem i sjakk vekk fra ungdomstida. Ta en kikk på navnet mitt. Ta en kikk på gutta mine. Kaller seg på Chris. For en gunn trenger ikke si noe mer. Rapper like bra på norsk om vann som Horten sønner barn. Sett i høy. For å komme fram. Jeg barn setter i høy. For å komme fram.